God morgen, alle sammen. Good morning. Jeg er tilbake hjemme og har... Unnskyld, jeg har vært hjemme flere ganger i dag, faktisk. Fordi at jeg dro hjem fra Petter, og så var jeg jo innom postkassa, og der lå det en hentelapp. Så jeg bare satt inn baggen min og dro opp og hentet den. Se! Da, da, da. Hva er det her? Jeg vet ikke. Fordi det, for det første, det står ikke noe avsender, ikke som jeg har sett i hvert fall. Det første som var oppi var den her. Det her er Sloan Fine Tea Merchants Cream Divine. Så det her er da en te. Jeg klarer ikke å lukte hva den lukter. Ja. Åh, den lukta godt da. Pia is... Vi skal sette oss ned, tydeligvis. Men den teen her lukter skikkelig godt, så den må vi få smakt på. Vet du hva det står? Sloan Fine Tea Merchant. Jeg har ikke hørt om det før. Men det er jo veldig spennende, da. Hva står det? Takk for at dere gjør hverdagen litt lysere. Hilsen, stor fan. Da må vi jo pakke opp. Da pakker jeg opp først. Jeg antar at det er to like pakker. Ja, vi pakker opp samtidig. Ja. Åh, så spennende! Personen som har sendt dette er nesten litt driver til feiten, Pia. Kan du få drite av den her? Oi! Se på koppen, ja! Tøysekopp! Og så Endless Love. Og det her er jo den Victoria's Secret-misten. Og jeg fikk da kopp, som det står... Kosekopp, og herregud, så snilt! Lukta den godt? Den lukta godt. Åh, det var den her også. Men så blir det sånn, er det her egentlig da meningen at du skulle ha den her siden det er mango, og du liker mango? Eller tror du ikke det spiller en rolle siden de ikke har satt navn på? Jeg tror ikke det spiller en rolle siden de ikke har satt navn på, men det her er utrolig snilt, i hvert fall så tusen takk. Den her kan vi drikke te av. Jeg fikk ikke lukta på teen enn. Lukt på teen. Er det bra? Åh, det er bra godt. Står det noe om... Her står det fransk. A rich blend of kaolin and Assam black tea balanced with notes of bergamot and creamy vanilla. Kult. Jeg vet ikke hva en bergamot er, men... Ikke heller. Tusen takk til den som sendte oss det her. Altså, det, tusen takk! Det setter vi så utrolig stor pris på, og kortet skal selvfølgelig opp på, i rammen vår i gangen. Selvfølgelig. Ok, litt morsomt. Fordi jeg har lagt sammen matkvitteringene for januar måned, sånn som for vi sparte jo på dem oppi her, og nå har vi begynt å spare februarkvitteringen oppi der. Jeg er vel ganske overrasket, fordi som dere ser så er det en liten bunke her. Og vi har jo satt 2000 til matbudsjett, så jeg ble litt sånn, åh, herregud, vi har gått over. Men vi har ikke det, mest sannsynlig, for jeg tror, så vidt jeg vet, så er det bare én kvittering vi har glemt å ta vare på. Og det var fra forrige gang vi var og handlet for farmor, så kjøpte vi også noe til oss selv. Og det her var 1688. Så jeg tror faktisk vi har klart å holde oss under budsjettet i januar, og det er kjempebra. Så systemet virker som funker. Men vi skal selvfølgelig begynne med det at vi regler i konflikt og sånn. Men den måneden her så har vi heller gjort det sånn at vi tar vare på kvitteringene og ser på slutten av måneden hvor mye det er vi har brukt. Så jeg er strålende fornøyd, altså. Ferdig med video nummer to i dag, og det er en matlagingsvideo som dere får se til mandagen. Jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg har fått med til lunsj. Guro har kjøpt to sånne her, for det er 10 kroners marked på Joker. Så da fikk jeg en ananas og mango smoothie, som er utrolig god. Og så har jeg da litt druer og tomater, og så er det da et rundstykke med sånn skinkestek og paprika på. De rundstykkene her var veldig, veldig gode. Og så lurer jeg på om jeg skal ta med meg en sånn her også, fordi at nå skal jeg være på jobb helt til klokka 8 i kveld. Så det kan være greit å ha
litt sånn, det her blir jo mellommåltid, det her blir jo mellommåltid, og det er selve lunsjen. Men jeg blir som regel litt sånn sulten utover kvelden også. Da har jeg vært på Europris og kjøpt noe vi trenger til en DIY-video som vi skal filme i morgen, så jeg viser ikke fram hva det er for noe. For da blir det en liten overraskelse. Vi må jo ha en DIY nå som det snart er Valentine's Day, hint hint. Det er noen timer senere. Jeg har slappet av litt fordi ja, mamma har vært forkjøla, Petter har vært forkjøla, og jeg kjenner på kroppen at jeg kanskje har noe hint til forkjølelse, og jeg kan ikke bli forkjølet nå, for hvis jeg blir forkjølet, så blir det ikke noe av operasjonen min på mandag. Fordi de kan ikke operere meg hvis jeg er forkjølet. Jeg håper at jeg slipper unna. Så jeg har bare slappet av nå, ligger og tatt det litt med ro, for jeg kjenner det i kroppen at det er et eller annet som ligger og brygger i hvert fall. Jeg lurer på om immunforsvaret mitt kanskje kan være litt svakere på grunn av at kroppen er så sliten etter mye vondt og sånn, jeg vet ikke. Men jeg håper jeg slipper unna. For det hadde vært veldig greit at jeg fikk den operasjonen på tirsdag, sånn at på mandag, sånn at ikke ting blir forsøvet og sånne ting. Men nå skal jeg dra og hente farmor, hun har vært på pensjonistmøte, så jeg kjørte jo hun samtidig som jeg kjørte Pia på jobb i sted. Så nå skal hun hentes. Så da tar vi på pingvinen. Jeg er så glad i den lua her. Jeg skjønner... Unnskyld, jeg har aldri vært noen sånn luemenneske. Men etter at jeg fikk den i posten av en av dere, så jeg har bare vært totalt forelsket. Stua ser fortsatt ut som... Jeg vet ikke hva, fordi at de klærne og sånn som jeg prøvde å selge på søndag ligger fortsatt her, for jeg har ikke... Jeg har ikke fått noe tilbakemelding på det, så det er ikke sikkert jeg klarer å selge. Vi får se. Kanskje jeg gir litt til Fretex eller noe sånt nå. Det er mørkt, og det regner. Dagen har tatt en litt annen vri. Guro har endt på legevakta igjen, fordi det navlebrokket hennes har poppet ut. Det hun skal operere på mandag, har da kommet tilbake. Så hun måtte på legevakta. Kenneth var så snill at han kjørte henne. Så satt jeg på med Kenneth hjem igjen, fordi mamma og Petter på en måte møtte Guro på legevakta, for jeg, som dere kanskje vet, er ikke stor hjelp. Men nå må hun ut på Kalnes, så da skal jeg være med i stedet for mamma, sånn at Petter slipper å være alene. Så jeg må bare ordne meg i stand og sånn. Vet ikke hvordan ting kommer til å bli med vloggen i morgen, men dere ser jo ikke det her da eventuelt før jeg får lastet den opp uansett. Så jeg får... legge ut et eller annet bilde eller et eller annet sånt på Instagram i morgen, hvis det er sånn at vi vet ikke hva Guro skal, om hun skal trykke det på plass igjen, eller om hun skal opereres i dag, eller hva som skjer. Who knows? Hvis hun skal opereres, så jeg tror jeg skal skifte, for det her kan bli en litt lang natt, for å si det sånn. Så jeg tror jeg skal ta på meg noe litt mer... behagelige klær, så jeg får sette i gang, for jeg vet ikke hvor lang tid det tar før de kommer hit og henter meg. Men vi får se hva som skjer. Hvis jeg får oppdatert, hvis jeg er tilbake hit, så oppdaterer jeg dere igjen, eller så ja, vi ser hva som skjer. Da har de dette på plass, brokket i Guro. Guro er litt dopa, men ikke nok dopa, spør du meg? Nei. Men det er en annen sak. Jeg fikk bare én omgang da. Ja. Jeg synes den virkelig kunne gitt deg litt mer, for å være helt ærlig. Mm. Du har ikke vondt nå? Nei, det bare kniper. Mm. For jeg klarer ikke å slappe av i magemusklene. Nei, men det er sikkert fordi du har hatt så vondt. Mm. Så ellers er det tippt opp. Ja, da. Samme pysjboksa som forrige gang. Er det samme rom, eller? Mhm. Ja. Smart å kalle det til deg, da. Men det er ikke samme sykepleiere eller kirurg. Nei,
Nei, nei, men litt forandring bør jo være da. Det er viktig å rullere. Mhm. Så har hun målt pulsen hennes med frosken, som vi tydeligvis kaller det. Ja, men det er... Denne ja. Armen gjør så vondt. Ja, men ikke beveg på den da. Du har tross alt sånn tings. Du vet, det medisinske uttrykket dings. Ja. Jeg er ikke sykepleier, jeg. Rosk og dings, dette her. Jeg hører meg så betryggende slett. Ja, så du kan ikke klage på min dings når du kalte den der fingermåleren en frosk. Nei. Eller en klem på fingeren. Jeg sa ikke at det var en frosk, jeg sa det kjentes ut som en frosk suttet på fingeren min. Ja. Eller en varm klem. Og når var det siste gang en frosk suttet på fingeren din, så du kan liksom sammenligne det? Nei, jeg har bare alltid tenkt at det er sånn det føles ut. Ok. Jeg har kanskje kalt en kalv eller noe, men det er ikke en frosk. En kalv har faktisk suttet på fingeren min før. Ja, det er bare... En kalv prøvde å sitte på nesa mi, og derfor gikk jeg helt ut sånn at jeg reddes. Pluss at en kalv har litt større munn enn den her. Mm. Pluss at jeg ble nesten spist opp av kur når jeg var liten. Mm. Jeg ble stanget sjiraff. Ja. Har du blitt stanget av i sjiraff? Og spittet på lama. Unnskyld, men hvordan rakk du opp til huvudet den sjiraffa? Nei, jeg har ikke kommet på huet kom ned. Ja. Det var nok sjiraffen som bøyde seg, ikke Petter som klatret opp. Headbutt. Sånn sett, ja. Så det var det beste fienden min i dyrparken. Det høres ut som en veldig katus for meg. Stanger sjiraff, spittet lama og bitt av gås. Og bitt av? Gås. Ja. Pappa var på lesefilet. Ja, men det er sånne ting som man må le litt av. Kanskje du har spist kusinen hans en gang? Mhm. Og du gjorde det i hvert fall etterpå. Ja. Jeg har sett den gamle versjonen. Mhm. Den var litt morsom. Har du sett Poltergeist? Den gamle versjonen, ja. Mm. Bring her to light. Nå har jeg Dion oppå her. Nå reiser vi hjem. Endelig. Det skal bli gøtt. Vi må få oss noe mat, men bortsett fra det, så skal vi hjem. Nettopp kommet inn døra, og klokka er 13:30. Så jeg tror vi kan trygt si natta og sove godt nå, og så ses vi i morgen. Mwah!